Det litt sånn hemmelig her også, så du får ikke se alt. Sånn som den plakaten der, ikke se den. Norge. Skal selge Norge som den ultimate reisedestinasjonen. Filmer i hovedsak. Som dukker opp her og på Facebook og på Instagram. Alle de kanalene som vi bruker når du jobber som journalist. Så det er liksom, overgangen er ikke så veldig stor. Du skal jo selge noe da. Det er jo ikke å bare formidle en nyhet. Men det vi gjør som er veldig fint, og grunnen til at jeg egentlig ønsket å begynne her, det var jo at det var... vi skal jo fortelle ekte historier. Det er ikke bare å lage reklamer. Vi skal fortelle historier, og gjennom de historiene så skal vi vise frem Norge da. Og alt det det innebærer. Så jeg hadde akkurat fått melding om at jeg hadde fått en ny sjef. Altså, det er det sånn at jeg bare... Da sa jeg opp en midtbart via telefax. Det var en fyr som sa opp jobben sin i toppbransjen i Oslo og flyttet til fjells. Så fikk jeg tak i toppen og bytte. Kjenner du at det kribler litt når du... Det har jo skjedd så mye i politikken og sånt i det siste, sant? Så når ting skjer og du bare ser at alle andre journalister bare gasser seg rundt og du får push-meldinger og det er bare sånn... At jeg nesten enda har det litt i meg, at jeg bare liksom... Ok, men da tar vi mikrofonen, og så tar vi blokk, og så springer du i døra, liksom. Det er ikke min jobb lenger, da. Men det er fint at andre gjør det. Så kan jeg sitte her og gjøre mitt. Men jeg må liksom minne meg på det, sånn, nei, det er ikke din jobb lenger.